Akkurat denne var det vel kanskje noen som hadde sett før. Men trøst, nå får vi en liten pause med svært populære Stavanger-bilder fra 1957. Nyt de, så vi prøver å få fatt i mer stoff fra den tiden, og gjerne eldre også. Har dere egen film selv som dere kunne tenkt at vi kunne vist fra den tida? Ta gjerne kontakt. Stavanger 1957. Thank you.
Ja, det ser nesten sånn ut enda i nederblåsen vår, men det er jo bare koselikt. Nå får vi Arild Helgeland med i ruta. I'm sorry, Bill, but I'm leaving. And nothing you say can stop me. Do you hear me? Nothing. Velkommen til Ruta. Mordet fra fortiden heter en utrolig spennende thriller som har premiere torsdag i denne uka. Vi kommer tilbake til den senere i programmet. Vi skal først se litt på norsk film. På torsdag har også Varm og Vennerøs nye film Lucky premiere. Sist fredag var det pressekonferanse på Sting på denne filmen. Men da i ruta dessverre ikke disponerer eget kamera, gikk vi glipp av denne pressekonferansen. Det eksisterer heller dessverre ingen TV-klipp for visning. Det er synd, for vi vil gjerne støtte norsk film. En annen norsk film som går på kinoen nå, det er den kritikerroste Krigerens hjerte. Dette er Leivdul Risans skildring av hva som skjer med mennesker under ekstreme omstendigheter.